And they're also killed in gas chambers with the CO2 gas, which burns their lungs inside and out. So it's really painful, panicky way to go. Thank you for that information. Good awareness. So what do you think about these things, what you're seeing here? Thanks God, I'm vegetarian. You are? Vegetarian. Her ser du kyllinger som henges opp på samlebånd. De kommer til å få hodene sine dyppa I et strømbad for å nokke de ut, før de kommer til et sagblad som kutter strupen deres. De holder dingen oppe sånn, det et tegn på stress. Og det også flere av kyllingene som løfter hodet sitt over vannet for ikke få støt. Så de helt våkne når de kommer til sagbladet. Ja, ikke bra. Nei. Hvis det ikke noe vi trenger å få ut fra dyr da, hvis vi kan klare oss helt fint uten, det greit å drepe dyr da, for å spise det? Nei, det synes jeg ikke. Halla, Mathias her, tilbake på Egertorget igjen. For å vise folk hva som skjer på norske gårder og slakterier. Det bra vær, det har begynt å endelig bli vår, så det en god del folk ute, så vi håper vi får skapt noen nye veganere, eller I hvert fall planta noen frø I dag. Lærer vi å respektere liv når vi serverer voldsoffre og svelger lik. Nå blir vi flere veganere, flere ferdig med å være dyreplagere. Jeg lurer du på hvorfor man skal bli veganer? Du vil vel ikke være en jævla dyreplager? Nå blir vi flere veganere, vi ferdig med å være dyreplagere. Så bli veganer, og vær veganer, ellers du på slavlig tatt en dyreplager. Få den dritten der bort, uten tvil av alle verste jeg har gjort. Men jeg ikke lenger så redd for forandring at jeg godtar dyret mishandling. Så, fort få den dritten der bort, by far da. Ja, så dette fra norsk kjøttproduksjon, norske gårder og slakterier. Hva problemet? Du liker ikke kjøtt? Jeg likte smaken av det veldig godt. Poteter bedre. Ja, eller man kan spise plantebasert kjøtt. Labbdyrka kjøtt kommer til å komme. Så det liksom for sånn labbkjøtt I stedet for dyrekjøtt da? Ja, hva tenker du om det? Jeg liksom ikke imot labbkjøtt. Jeg liker begge liksom. Nei, jeg smakte på Burger King I hvert fall. De som sånn, vet du det? Ja, sånn plante... Ja, det ikke labbdyrka, men det plantebasert. Ja. Hva du tenker om det vi liksom... Det du ser her? Det liksom greit at dere tar initiativ da, om det, fordi det blir ikke liksom tenkt over igjen da. Det sånn, ja, folk tenker ikke igjen da. Eller over det, som skjer. Nei? Nei. For flest? Liksom det baksiden av alt som skjer, egentlig. Tror du det noen grunn til at folk flest ikke tenker over disse tingene? Folk der tenker bare på seg selv, liksom. Og det jo liksom en sidebedde som mange ikke ser. Og at det derfor de ikke tenker på det, men veldig mange som stopper opp får jo sjokk da, når de ser hvordan dyrene blir behandlet. Mm. Hva tenker du hvis jeg sier ordet vegan, eller veganer? Veganer? Ja. Ingenting spesielt, bare en sånn person som ikke spiser kjøtt. Ja, det riktig. Veganer spiser ikke kjøtt. Det flere ting veganere ikke gjør? Veganer? Ingenting fra sånn... som var sånn laget av dyr, ja. Ja. Sånn alt som ikke skader dyr på en måte. Nei, der sa dere, ikke sant? Vegan betyr bare at man prøver så godt man kan å ikke skade dyr, og ikke bidra til vold mot dyr, objektifisering av dyr, utnytting, dyremishandling, basically da. Tror du det hadde vært vanskelig hvis du skulle prøve det? Bare boykotte dyrmishandling helt, liksom. Om det liksom var en grei, sånn, hva heter det, budsjettvennlig alternativ. For ja. Da det liksom umulig for å liksom overleve på bare vegansk mat, hvis du skjønner. Men jeg må dra det nå, fordi okay. Tog. Billigste maten du finner vegansk, linser, bønner, ris, poteter, havre. Så det absolutt mulig, men ha det fint. And this is the way how they're killing them? Yeah. Yeah. So, yeah, here you see pigs in overcrowded areas. So your campaign is regarding what to awareness the people, why they're doing that? Yeah, we want to show people this side of the industry, because most people aren't aware of how it's made or
maybe they only see like the commercials of the green grass and all of this, but the reality is quite... So we should know the name of the company, so not buy from them. Yeah, you can say. But yeah, but most companies... It's like this the way how to do. Yeah. Like 99% of pigs in Norway has never been outside until the day they're driven to the slaughterhouse. And they're also killed in gas chambers with the CO2 gas, which burns their lungs inside and out. So it's really painful, panicky way to go. Thank you for that information. Good awareness. So what do you think about these things, what you're seeing here? Thanks God, I'm vegetarian. You are? Vegetarian. So, okay. So when I see that, so I said I keep going on. Because of this? Or, no, in general, I'm a vegetarian person, but now when I see that, it keeps me to keep. If I say the word vegan, what comes to mind? Vegan, it's like vegetables, the replacement of the animals, like hummus, protein, something like that. I can take it from the vegetables and fruit, not from the animals. Oh, and also sometimes I add fish, but that's long time ago, but now I stop it. Okay, so being vegan just means that you oppose to animal cruelty and you don't want to support animal abuse. Yes. That's coming in mind now when I see this, that's good. I'm vegan. Yeah. But So do you know why vegans don't consume eggs or milk either? I heard about it. They said I'm not eating the egg and milk. You don't? No. Okay. So I'm 100% vegetable and fruit only. Oh, so you kind of you are a vegan then, basically. Yeah, I'm vegan, but I even milk, I'm not with the milk stuffs, yogurt or something or eggs. But I see that, it surprised me. Yeah. So after this awareness, what do you think that people will stop to do to buy animals? Some at least. The more people who see it, the more likely there are that some will stop. Sometimes people go vegan after they see what happens to animals, but or they at least they might start thinking about it, and it's really seeing it with your own eyes is really a powerful thing because people are so disconnected. They only see the piece of meat on the plate, but they don't see like how it went from being an animal to becoming what they see as food. Keep going. Thank you for. Thank you so much. Thank you. Ha en nice day. Vet du hva det vi viser her? Vi viser klipp fra norske gårder og slakterier. Åja. Ofte. Her kuene får som regel en bolt i hodet for å liksom drepe det, eller i hvert fall nokke det ut før det blir hengt opp ned og får strupen sin kuttet, men som dere så er det ikke alle kuene som dør med en gang da. Jeg lurer på om det noe sånn 14% som fortsatt levende når de blir hengt opp da. Det ikke bra. Nei, ikke bra? Nei, ikke bra. Hvordan føles det å se? Nei, det er ikke gøy å se på. Nei. Er det noe vi kan gjøre vi, hvis vi ikke liker å se på det? Det vet jeg ikke. Er det noe vi kan gjøre for at det ikke skal bli mer av det? Ikke kjøpe kukjøtt. Jeg vet ikke. Ja, ikke kjøpe det, ikke sant? Ikke betale for at det skal skje. Ikke skape etterspørselen for det. Hvis jeg sier ordet vegan, eller veganer, veganisme, hva tenker du på da? Tenker folk som ikke spiser kjøtt. Ja, det er en ting veganer ikke gjør. Er det flere ting veganer ikke gjør? De dreper ikke dyr. Nei, jeg vet ikke. Jeg er ikke så ferdig med det. Nei, men det er greit det. Det betyr bare at man boykotter dyremishandling, at man ikke vil støtte misbruk av dyr. Så som en konsekvens av det da, så bruker ikke veganere noen animalske produkter, ingenting som kommer fra dyr. Nei, det er jo bra. Hadde det vært vanskelig, tror du, hvis du skulle prøve det? Ja, litt. Men det hadde noe godt, men det hadde vært litt vanskelig. Ja, men det hadde gått. Ja. Og
hvis det kanskje litt vanskelig og uvant i starten, når man ikke lenger bidrar til det her, og sponsorer og etterspør vold mot dyr, ville de vanskene kanskje da være verdt det? Nei. Eller hva tenker du? Nei. Er det noe spesielt som... Altså, jeg spiste dyr og ting fra dyr i 26 år, og var så liksom helt vant til det, og tenkte aldri noe over det. Jeg skjønner, man ser jo ikke det her. Man vet jo liksom ikke at det det som skjer. Men nå vet man nok, man tenker litt mer over det da. Ja. Dyr blir mishandlet sånn, neste gang. Ja. Hvorfor tror du vi gjør disse tingene med dyra? Her ser du en gris som får filt ned tennene sine uten bedøvelse. Fordi de blir gærne av de forholdene de lever i og begynner å bite av hverandre halen og sånn. Så det er for å hindre det. Ja. Ikke bra. Er det noe du har liksom tenkt på før å prøve? Liksom å boykotte vold mot dyr helt? Ja, det er jo ja, det er en god idé det. Til man ser forandringer, kanskje at de har det bedre eller et eller annet. Eller, ja. At de blir behandlet ordentlig, da. Ja. Og men hvorfor tror du de fleste ikke behandles ordentlig? Folk gidder ikke, jeg vet ikke. Gidder ikke å bruke penger på det. Så det er bare effektivisering og lønnsomhet de tenker på. Sånn, siden de aller fleste spiser dyr, og spiser veldig mye, så må det liksom, så tenker de bare på lønnsomhet, ikke sant? Ja. Her ser du kyllinger som henges opp på samlebånd, og de kommer til å få hodene sine duppa i et strømbad for å nokke de ut, før de kommer til et sagblad som kutter strupen deres. De holder dingen oppe sånn, det er et tegn på stress. Og det er også flere av kyllingene som løfter hodet sitt over vannet for ikke å få støt, så er de helt våkne når de kommer til sagbladet. Ja, ikke bra. Nei. Nei, kult å høre at du skjønner at det er dyrmishandling, og at det ikke er bra å behandle dyr sånn. Ja. Jeg ble litt nysgjerrig fordi du sa at det må gjøres på en ordentlig måte, eller de må behandles bedre og sånn. Hva er en riktig måte å drepe dyr på? Nei, at ting skjer fort da, kanskje. At ting skjer fort, og ikke at de lider gjennom det, at man vet de er... Ja, jeg vet ikke, egentlig. Bare ting skjer fort, kanskje. Tror du vi trenger å få i oss noe fra dyr, eller kan vi klare oss helt uten? Jeg tror man trenger noe fra dyr, sånn... Eller... Jeg vet ikke, men... Nei, okay. Ja, nei, man klarer seg sikkert uten, liksom, men... Hvis det ikke er noe vi trenger å få oss fra dyr, da, hvis vi kan klare oss helt fint uten, er det greit å drepe dyr da, for å spise dem? Nei, det synes jeg ikke. Nei? Kult. Ja, men la meg da gi deg litt ressurser. Der er det litt sånn dokumentarer, og veldig mange tenker det, at ja, men vi må jo få oss noe fra dyr. Det eneste næringsstoffet man ikke kan få i seg fra planter er et næringsstoff som heter B12. Men grunnen til at man får det fra dyr er fordi dyra også har fått det tilsatt. For det kommer opprinnelig fra bakterier i jorda. Men de dyra her, de har heller ikke tilgang på jord. Nei. Så derfor, veganere, det vi gjør er at vi tar B12-tilskudd. Ja. Og D-vitamin, som alle andre i Norge. Spiser man variert nok, så er man stort sett dekka, men... det jeg gjør er at jeg tar multivitamin liksom, i tillegg. I tilfelle jeg skulle slurve litt av og til. Liksom. Så det er absolutt mulig. Ja, det er jo bra. Mm. Vet jeg det. Nei, stopp. Tror du kommer... Jo, takk for det. Tror du kommer til å gjøre noe annerledes etter en samtale nå, i dag? Ja, det tror jeg. Når jeg ser hvordan dyr blir behandlet, så kanskje... Velger noe plantebasert og noe som ikke er kjøtt. Ja? Ja. Nei, men så kult å høre. Tusen takk for samtalen. Ha det bra. Jeg har ikke hatt noen liksom, lange, dype samtaler i dag, men jeg har fått snakket med ganske mange. Mange korte i stedet. Og det er liksom folk som står og ser på hele tiden og... Ja, bra valg av dag. Få snakket med veldig mange, ikke alle lot seg filme, men
plutselig det sånn at de må gå, og så kommer vi ikke noe lenger, så det sånn, selvfølgelig mye jeg skulle sagt det, og skulle sagt det, og liksom. Men vi rekker bare det vi rekker. Det vi dreper for mange dyr. Det ikke, jeg tenker ikke så mye kjøtt, men litt innimellom det bra. Hvorfor hadde du vært imot det hvis det var hunden din? Ja, det jo... Det hunden min, det jo liksom et familiemedlem, og det dyr, den jeg like, nesten like mye verdt som den ønsker. Synes du en god smak i munnen rettferdiggjør å bruke vold? Vold slår alltid feil, da. Ja. La oss si, ikke sant, fordi smak, det en sånn sensorisk nytelsesgreie, ikke sant? La oss si jeg ikke likte smaken av det, men at jeg likte å høre på dyr som blir drept. At jeg likte lyden av at de skrek og led og ble drept. Ikke sant? For hørsel er også bare en sans. Hadde det vært greit da? Nei. Nei, men hva er forskjellen? Nei, men det vet jeg ikke. Men jeg tror jeg kommer i hvert fall til å bli veganer nå. Og de to også.